Hei alle sammen, velkommen til video om variasjonsbredde og standard avvik. Så langt har vi sett om gjennomsnitt, typetall og median. Og gjennomsnitt det er summen av alle observasjonsverdier delt på antall observasjoner. Typetall det er observasjonsverdien som er høyest frekvens. Og median det er verdien som finnes i midten når alle observasjonsverdiene er ordnet i stigende rekkefølge. Men her er det to tilfeller for median. Dersom antall observasjonsverdier er et partall, er det to verdier i midten. Og for å finne plassnummeret til disse to, må vi ta summen av alle frekvensene delt på to, og da får vi den første. Og for å finne den andre må vi ta summen av alle observasjonsverdiene delt på to, og pluss en. Og for å finne medianen må vi ta gjennomsnitt av disse to verdiene. Det vil si legge disse to verdiene sammen og dele med to. Dersom summen av observasjonsverdiene er et oddetall, da har vi bare en verdi i midten, og for å finne denne verdien og hvilken plassnummer den er, må vi ta summen av alle observasjonsverdier pluss en, og så delt på to. Og disse tre begreper er sentral mål, det vil si de er sentralt i en undersøkelse og forteller hvor hovedvekten er i en undersøkelse. Mens det vi skal se nå, variasjonsbredde og standard avvik, er spredningsmål. Så de forteller om spredning eller variasjon i en undersøkelse. Hvis vi tar variasjonsbredde, som er den enkleste, vi har et eksempel her. Vi har 7 elever som løper 60 meter, og vi får hvor mange sekunder de bruker for det. Og det er disse resultatene. Og for å finne variasjonsbredde, da jeg skriver variasjonsbredden, det er verdien som er høyest verdi, minus tallet som er minst verdi. Så høyest verdien minus minst verdien. Høyeste verdien, minste verdien. Høyeste verdien, hvis vi ser, det er 9,5 sekunder. Og minste verdien er 8,2 sekunder. Så differanse blir på 1,3 sekunder. Så variasjonsbredde er 1,3 sekunder. Ok? Standardavvik, den er litt mer komplisert til å forstå. Jeg skriver formeller under, men den skal ikke huskes, fordi vi skal jobbe mest mulig med dette med Excel. Og for å finne standardavvik må vi ha først, vi må kunne gjennomsnittet, som vi kaller for G. Og alle observasjonsverdiene, som vi kaller for X1, X2 og så videre. Og tilsvarende frekvens for F1, F2 og så videre. Så for å finne standardavvik, da vi må gjøre observasjonsverdien x-en minus gjennomsnitt. Ta den differanse opphøyd i andre og gange med tilsvarende frekvens. Og så man gjør dette for alle observasjonsverdiene, så vi har en summen av alle disse. Vi deler med antall observasjonsverdier, som er en her,
Også tar vi kvadratrot av dette. Denne formelen skal ikke huskes. Dersom vi ønsker å tegne hvordan det ser ut ikke gjennomsnittet, men alle verdiene og hvordan de er spredt i forhold til gjennomsnitt, kan vi få et slik diagram her. Og standardavviket er den vanligste spredningsmålet som tar hensyn til alle verdiene i et datamateriale. Det gir en presis beskrivelse av spredningen i et stort datasett. Som regel vil de fleste observasjonsverdiene ligge nært gjennomsnittet, mens det er færre observasjoner lenger unna. Vi kan illustrere det med figuren her som jeg har tatt fra boka. Så her er det observasjonsverdiene her på første akse, og her på andre akse har vi frekvens. Vi har gjennomsnitt et sted på første akse, og de fleste verdiene befinner seg innenfor standardavvik. Så hvis vi har gjennomsnitt her, den bredden her og den bredden her er standardavvik. Og der også. Og alle verdiene, 68% av disse befinner seg innenfor første standardavvik. Ok? Her er det første standardavvik, og så etterpå har vi andre, og så tredje, på begge sider av gjennomsnittet. Så alle verdiene som er større enn gjennomsnittet, og alle verdiene som er mindre enn gjennomsnittet. Og da vi ser hvordan disse er spredt. Så dersom observasjonene følger denne kurven, ser vi at datasettet er normalfordelt. I et normalfordelt datasett vil omtrent 68% av observasjonene ligge innenfor et standardavvik unna gjennomsnittet. Og det er den første. Ok? Så dette er bare som litt innføring for å få en forståelse av hva standardavvik. Så nå skal vi se hvordan vi finner standardavvik i Excel. Vi går tilbake til forrige eksempel med disse 7 resultatene for et løp på 60 meter. Og da har vi disse verdiene, og for å finne gjennomsnitt, det er ganske enkelt. Vi skriver a lik, og så gjennomsnitt funksjon. Jeg trykker på det øverste, gjennomsnitt, og så jeg markerer disse verdiene som jeg vil finne gjennomsnitt av. Og så lukker parentes. Og så enter. Da er det 8,9 sekunder som er gjennomsnittet. Variasjonsbredde, det er differanse mellom høyest verdi og minst verdi. For å finne høyest verdi bruker vi funksjonen størst. Jeg trykker på den. Og så jeg markerer den liste av tallene som jeg vil finne høyest verdiene fra. Og så lukker parentes. Minus for å finne differanse. Og så jeg bruker funksjonen min for å finne den
lavest verdien. Jeg trykker på den, og jeg markerer igjen disse tallene. Lukker parentes, enter. Da finner jeg at det er 1,3 sekunder, og det er det vi hadde funnet ved regning. Standardavvik. Vi bruker funksjonen. Jeg begynner å skrive stand, og da jeg bruker den som er nummer to. Standardavvik. Punkt P. Ok, så jeg trykker på den. Jeg markerer disse verdiene, lukker parentes, og så enter. Og dere ser at her jeg har mange desimaler, så jeg markerer dette tallet. Og jeg går for å redusere desimaler. Ikke den som er til øk desimaler, men redusere. Og så jeg trykker frem til jeg får to desimaler. Så jeg skulle svare med en setning. Gjennomsnittet er på 8,9 sekunder, variasjonsbredde på 1,3 sekunder, og standardavvik på 0,43 sekunder. Hva vil det si? Det vil si at de fleste verdiene befinner seg innenfor disse to grensene. Så jeg har 8,9 sekunder pluss standardavvik. Og da får jeg 9,33 sekunder for høyeste verdi. Og laveste grense, minus her, beklager. Da får jeg 8,47 sekunder. Så hvor mange verdiene er innenfor disse to verdiene? 9,2, 8,7 er, 9,5 er ikke, 8,2 er ikke, 8,9 er inne, den er inne, og den er inne. Så 5 av 7 er inne. Og 5 av 7, hvis jeg deler, 5 del på 7, får jeg 71% cirka. Og da dette er et normalt fordelt datasett, fordi mer enn 68% av verdiene er innenfor første standard avvik. Da vi går til neste oppgave. Oskar tar buss til skolen og tar tiden på hvor mange minutter bussen bruker hver dag, og i løpet av to uker har han notert ned følgende tider. Vi må bestemme gjennomsnitt og standardavvik til hver av ukene, og vi må sammenligne. Da gjennomsnitt er lik samme formel. Gjennomsnitt av disse verdiene. Lukke parentes, enter. Variasjonsbredde er lik størst. Jeg markerer disse verdiene. Lukke parentes, minus og minimum funksjon. Sånn. Jeg vet ikke hvorfor det ville ikke fungere. Jeg markerer disse verdiene, og så enter. Og standardavvik er lik standav.p, og så markerer disse verdiene. Enter. Og så jeg velger å redusere antall desimaler. Sånn. Jeg kan kopiere gjennomsnittet på andre side, på samme måte med variasjonsbredde. Og standardavvik. Så da, hva kan vi si? Standardavvik for uken er mye lavere enn standardavviket for uke 2. Det forteller oss at busstidene varierte mye mindre i uke 1 enn det de gjorde i uke 2.
Det passer bra med målingen til Oscar, spesielt